Jønnes, vær så god. Takk, president. Storberget-utvalgets rapport «Du er hentet» har fått stor oppmerksomhet og har skapt stort engasjement i barnehagesektoren. Det er ikke uten grunn. Forslagene berører 140 000 barnehagebarn og en halv million mennesker i det landet, som alle har et nært forhold til en privat barnehage, enten som barn, forelder, ansatt eller eier. Flertallet i utvalget tar til orde for grep som vil endre grunnlaget for driften av private barnehager dramatisk. Det er mange år siden barnehageforliket, og sektoren har endret seg siden den gang. Det er behov for en gjennomgang av finansieringssystemet for å sikre driftsgrunnlaget til de frittstående barnehagene, samtidig som vi må bidra til transparens for de større kjedene. Trygge barnehager med ansatte som trives på jobb, der barn kan utfolde seg og få sosial erfaring og verdifull læring gjennom lek, er noe av det viktigste vi som politikere kan bidra til. Gode barnehager med kompetente ansatte er en verdifull investering for samfunnet og for den enkelte. Det er et svært viktig bidrag for å hindre at unga våre ender opp med spikerpaller på løten, for å si det som med Vasselina. For Høyre er kvalitet og innhold i tilbudet til barna det aller viktigste. Men vi er også opptatt av å ta vare på det store mangfoldet vi har av barnehager. I dag har vi full barnehagedekning i Norge. Og det er takket være gründere, enkeltmennesker, med et glødende engasjement og et ekte ønske om å gi barn et best mulig start på livet. De private barnehagene er verdifulle for oss som samfunn. Veldig mange av gründerne i barnehagesektoren har gjennom å investere sparepenger, egen og andres tid, skapt trygge barnehageplasser og sin egen og andres arbeidsplass fordi de har ønsket å gi barna våre et godt tilbud. Vi trenger de som alltid går foran og gir andre noe å strekke seg etter, slik at kvaliteten øker, både i private og offentlige barnehager. Det gjelder også barnehagekjedene, som er viktige drivere av kvalitet. Høyre vil sikre forutsigbarhet også for kjedene. Barnehagene gir ulike barn like muligheter. Det er svært verdifullt for hvert enkelt barn og for storsamfunnet at vi sikrer en sunn, transparent og mangfoldig barnehagesektor som gir barna våre en god start i livet og foreldre valgfrihet og trygghet. President, jeg vil avslutte med å takke alle barnehageansatte for fantastisk innsats gjennom to vanskelige år. Og nå er det på tide å ønske alle god tur. Hem til jul!